Nei. Men nå... Og så er vi på... Hallo! Gjør noe helt... Litt til, Applaus Henrik! Atten, nitten. Truls, Nils. Få et brev med hjem. Skal ha for oppmøte, si. Tjueseks, sju, åtte, ni. Klar. Ti. 8, 9, 10. Ok, det var slem. En vi har gjort før. Presser litt til. 20 sekunder. Sytten, atten, nitten. Hørte noe helt annet. Skrekket for strekken. Holmenkollstafetten 2024. Trekker her, treilaget her. Ja, da må dere bort hit forbi. Og så var vi her. Sånn. Alle kommer til å ende opp der de startet. Nydelig! Og klokka er ikke åtte engang. Fantastisk! Skal det? Er det bare Liske som har fått ut? Pause. Løp det av deg litt. Stilt 2 ganger 15. 15 sekunder kommer. Hvor slag det går? Vet vi har det rådde som cirka. 20 seier. Om dere skal mot siden opp etterpå. Men vi jobber jo nå egentlig. Alt var musikk. Her starter vi skal i planke. Det var snill. Må du løfte litt på skråket når bakken kommer under. Ja, du må ha en dynamisk planke faktisk. I og... Plankene går opp. Planken er i posisjon. Da tar det. Og... Unna. 2, 1. Og så går vi utover. La oss se om dette lykkes med. Ja, dette går dårlig. Der falt den treien. Der falt nesten. Der falt den, mens ja. Annelise, Annelise med tar store jaffs. Sytten, 18, 19. Ferdig.
Niklas Thomas Eliske, nå hopper han sted. Lille par frekvens. Men ja, vi skal bare gjøre 30 sekunder. Nå er vi ferdig. Her var det også mye å takke ut det. Bra, 20, 20, 20. Bra! Er det bra? 5, 2, klar! Ferdig! Jan er i gang. 30 repetisjoner på 30 sekunder. Det har Jan gjort før. Bra, en. Ja, det er flott, Frøks. Rett ut av blokken. Ja, nå kan vi finne deg. Jage, jage, makker, jage, makker! Jeg hørte lyden av Gutsing. Nei, det var Gutsing. Gutsing er rolig. Hold på plass, få tømmen inn. Begynner å jobbe litt med ryggen. Opp og riste det av seg. To, spens, topp. Tre, ni, ti. Litt spenspøse. Ned. Hvis jeg ikke styrer deg, det kan gå høy. Takk, Espen. Det er bonussekunder fra tirsdag. Å, takk skal du pinne du ha! Å! Ja! Å! Litt til hver gang. Går ned. Dere skal vanker. Veldig morsom trening. Så flink.